der. Her er det jo så mye høy, så her må man ikke gå før man har spist ferdig. Her er det så mye høy, så her må man ikke gå fordi det er små grønt. Det er grønt og levende da. Det er som jeg sa, de er jo dumme. Det kan de ikke få, disse der dumme her. Bare. Det er ikke deres feil, snakker jeg. They have a much bigger enclosure, they just don't use it. They just say it in the paddock. Or whatever you call this part. Weirdo.